tar nå. Det går ikke. Vi tar den i siste runde. Du må kaste den ordentlig. Du, David. Det der det vil jeg faen ikke høre. Vi har noe. Han kjenner seg ovenpå, og da glemmer han garden sin, og da har vi den, vet du. Det der ser ikke bra ut. Ikke noe problem. Jeg skal få stoppa dette her, vet du. Ikke noe problem. Ole. Jeg vet ikke om det vits I å... Jeg tror kanskje det på tide at dere kaster inn håndkle. Ellers må vi kanskje stoppe kampen. La oss få bokse ferdig. Ok. Vi har noe. Vi tar den siste runden. Det går ikke. Han dritsvær. Ja, visst det svær. Han dritsvær. Men det drit jeg I. Hør her, David. Ja, jeg drit I pengene. Ja, selvfølgelig. Gi faen I pengene. Det handler ikke om det. Se på David. Se på meg. Ser du de arrene I trynet min? Vet du hvordan jeg fikk dem, eller? Jeg gikk en kamp en gang, og fikk juling. Fikk noe så inn I helvete juling I 11 runder. Og det gjorde vondt, gjorde faen så vondt. Men vet du hva som var det verste, David? Hæ? Det verste, det var å gå hver dag og tenke på og lure på om jeg kunne ha vinn I den kampen. Om jeg kunne ha slått den. Hvis jeg bare hadde tørt å gå kampen ut. Men jeg kastet inn håndkle, David. Og det har jeg gått og angret på hver jævlig dag I 30 år. Vi kan fremdeles vinne denne kampen her. Det eneste du trenger ett slag, David.